Det var like før, Inge. Du, jeg tror jeg vet at vi går over der nede ved de zebraene. Zebraene? Ja. Mener du vi skal gå helt ned dit for å kunne gå over gata her? Ja, for da kan vi bare holde ut handa sånn. Og så stopper alle bilene. Kom, så skal jeg vise deg hva vi skal gjøre. I hulestav dere finner på? Hva vi finner på? Vet du hva du har å stoppe for oss fotgjengere når vi rekker ut handa? Nei, hør nå her da. Når du kommer til fotgjengerfeltet, så skal du stanse og se dem. Og så skal du rekke ut handa for å vise at du skal over. Hvis det hadde vært vinter nå, og så skulle jeg få stoppet da når dere bare stimer rett ut. Vent nå, så skal jeg vise deg noe. Dette er en brosjyre om trafikktips, og her står det. Du skal vise varsomhet ved kryssing av kjørebanen, og fotgjengerfelt skal brukes der de finnes i nærheten. Ja, men her står det. Ved fotgjengerfeltet skal kjørende vike for gående, og det er jo vårt det jo. Ja, men her står det med røde bokstaver. Men gi kjøretøyet tid til å stanse, står det. Ja, det er jo ikke noe vanskelig dette her. Vi fotgjengere, vi ser oss om, ikke sant? Ja. Ja, og så rekker vi ut handa, og så går vi over. Nei. Du rekker ut handa for å vise bilene at du skal gå over gata. Ja, sånn at bilene kan få tid til å stoppe. Akkurat. Det er sånn det skal gjøres når vi skal gå over disse zebraene, altså.